Nei, det ikke. Jeg tåler ikke sånn gluten. Hva faen gluten? Ting I brød. Hva slags ting? Det et stoff. Det kanskje ikke akkurat et stoff, da, men det... Du kaller meg overtroisk. Og så kan du ikke spise en blings, for det en ond ånd som heter gluten I baguettet. Nei, det ikke noe ond ånd, det ikke det. Det hva da? Ok, da bare gi meg den jævla baguetten. Gluten. Ja, ja. Nei, kom igjen da.